Der gikk han Åge med selveste Gunnar Pedersen, Båtsfjords, en av Båtsfjords store sønner. Nå har vi fått en annen inn. Er du sønn eller far? Hvem er? Ja. Du er en av Båtsfjords store sønner. Alle sønnene i Båtsfjord er store. Alle store. Du er enten en av Båtsfjords store sønner, eller så er du en av Båtsfjords store døtre. Ok. Sånn er det. Ja. Men velkommen hit, Frank. Takk. Forsvarsminister i Norge. Hvordan føles det å sitte i Oslo? Du kjenner jo selvfølgelig litt til politikken i Nord-Norge, men er det annerledes når du kommer til Oslo? Har du endret oppfatning av hva vi trenger av forsvar? Nei, det har jeg ikke. Tvert imot har jeg brukt mye tid på å fortelle rikspolitisk at det er litt viktig at vi ser de endringene som kommer nå. Vi har brukt mye energi på å flytte forsvaret nordover, tilbake til Norge, men også lenger nordover. Vi flytter hæren tilbake til Finnmark nå. Vi seiler mer, flyr mer og er mer til stede i nord. Ja. Sånn at mitt perspektiv med oppvekst i Båtsfjord og bosatt i Båtsfjord, det passer veldig godt til å være forsvarsminister. Ja. Men så har du jo ganske grei fartstid sånn innenfor militæret selv da. Ja, altså jeg har gjort førstegangstjeneste her uten landstjeneste. Jeg har mer enn 15-20 år i Heimevernet, så jeg føler at jeg kjenner litt til det. Du har vært i Libanon, to kontingenter, ja. 26. og 27. cirka. Hvor gammel var du når du var der? Da var jeg 26 år. Jeg ble 26 år det året jeg var der. Du, jeg brukte å kalle det for min dannelsesreise, for at du lærer veldig mye om deg selv. Du lærer, det er veldig nyttig å komme ut og se Norge utenifra. Ja. Prøve å speile Norge utenifra. Viktig erfaring. Jeg kommer fra et Finnmark som var rasert, brent etter krigen. Jeg er født 20 år etter at 2. verdenskrig var over, men vi hadde en besteforeldre, en foreldregenerasjon som hadde historien levende og som fortalte den. Så jeg vokste opp med historien om etterkrigsfinnmark. Hva du husker best av de historiene? Ja, nei, det er ganske mange, men når du kommer til Libanon, som også var et land i krig, så skjønner du plutselig litt av de historiene du har hørt, sant? For da skjønner du fortvilelsen til mine besteforeldre, som er forsørgere under krigen. Riktig. Du skjønner mer håpløsheten når de fortalte om varsel om brenning som skulle komme, brenningskommandoen skulle komme, og de rømmer opp i skoleelva, de ligger opp i noe gamma og sånt som man har bygd seg der, sånn at man vil være oppe, man vil ikke bli evakuert. Ja, for de var blant dem som ble igjen. Ja, Båtsfjord ble ikke brent, sånn at Båtsfjord berget seg sånn, men du hadde jo hele din usikkerhet da. Altså, min fars familie, de bodde i Makker og måtte flytte derfra inn til Båtsfjord, rett og slett, altså under krigen, rett og slett, for at... Er det fyret? Ja, der fyret ligger, der bodde det. Der var det et lite fiskevær som het Makker. Ok. Mellom 100-150 mennesker. Og når det da kom en tropp med tyskere og besatte der ute og begynte å bygge stillinger og gjøre sånt, så flyttet de fleste inn til Båtsfjord, rett og slett for at det var ikke levelig der under krigen. Nei. Og det er jo sånn, altså, for veldig mange av finnmarkingene så har de jo opplevelsen av at besteforeldrene, kanskje foreldrene, var flyktninger i eget land. Riktig. Jeg har kjent på den fortvilelsen og håpløsheten. Og det var også paralleller. Jeg kjente historien igjen da jeg kom til Libanon. Ja. For det var jo et folk som var splittet mellom mange kriger. Det var flere forskjellige konflikter der nede. Og den håpløsheten du da kjenner på når du ikke er i stand til å gi ungene dine den oppveksten du gjerne vil gi dem, den utdannelsen du gjerne vil gi dem, for at det er ytterpåliggende årsaker til at du blir trøkket ned. Og det var en klar parallell, og det var veldig lærerikt. Men var du forberedt på det du møtte da? Det er greit at du har hørt historien, men det var jo nettopp gikk det jo på Max, så gikk det jo, jeg vet ikke om du så den dokumentaren, var fra både Libanon og Kosovo. Og da var det jo, alle sa jo sammen at de var overhovedet ikke forberedt. Det kom liksom fra ganske trygt Norge, og så plutselig rett inn i kamphandlingen. Ja, nei, vi har lært veldig mye av hvordan vi skal trene soldater før vi sender dem ut. Ja. Vi har også lært veldig mye om hvordan vi skal følge med soldaterne, hvordan vi skal ta dem hjem igjen. Det var ikke helt sånn i den tiden, men det er ikke noe sånn, altså, jeg har bare tjent på det utenlandsoppholdet, jeg har ikke noen plager sånn, men sånn at jeg ble bare rikere av den turen. Men det er vanskelig å trene for krig, det er vanskelig å forberede seg for krig, og det er derfor vi bruker så mye energi på å trene mannskapene våre bedre nå når vi sender dem ut, enn det vi gjorde da. Vi har jo lært veldig mye gjennom
Nord-Korea, Gaza, Libanon, Bosnia, ja, og Afghanistan, og nå er vi der og Irak og sånt. Vi har lært veldig mye på turen opp igjen, sånn at vi flinkere. Men ja, det er vanskelig. Det er vanskelig når du kommer fra fredelige, flotte, fantastiske Norge, og til samfunn som er fullstendig rasert av konflikt. Det er vanskelig å være forberedt på det, men vi må bare trene godt på det. Og så er det vel vanskelig å komme tilbake igjen nå. Kom fra et slags kaos, og så til plutselig ingenting. Ja, de hyppige skiftene er utfordrende. Vi gjør jo noen ting med utenlandssoldatene våre. Altså, da jeg kom hjem fra Libanon, så brukte jeg brukte lengre tid i tolla, som det jeg brukte med medisinsk personell og sånt. Ja. For å høre hvordan jeg hadde det, og så ja, tok vi en bløyta på 2 dager på Skotsmann i Oslo, og så var det liksom gjort. Ja. I dag, når vi tar mannskapene hjem fra Afghanistan eller Irak, så stopper vi enten i København eller Stockholm, og så gjør vi en debrief. Og det handler, okay, det handler på et vis om å liksom flytte hodet med seg, litt sånn saktere, sant? Sånn at når vi da kommer hjem, så skal vi egentlig ha landet og kunne være mer til stede. Da møter vi jo familie, veldig mange møter barn og kjærest og... Ja. Så vi har erfaringer har vist oss at vi må bruke mer energi på den delen også. Ja. Og så følger vi opp soldatene. Men er det sånn at de som er i utenlandstjeneste, får de også oppfølging der de er? Ja, ja. Ja. Det gjør det, men det hadde vi også. Det er av de tingene som er fantastiske med forsvaret, det er jo at du kommer inn i et veldig godt fellesskap. Sant? Ja. Med godt kameratskap, felles utfordringer, du løser felles problemer. Ja. Gjør mange av de. Sånn at det er, sånn har det nok alltid vært, og så bruker vi mer energi nå på å se. For det første så ser vi at det her er en prosess som må strekke seg lenger. Det er også sånn at vi bruker mye tid på å forklare andre etater hva en veteran er. For ja, at forsvaret sa tidligere at okay, her er kontrakten ferdig, du er ikke vårt ansvar lenger. Sånn, nå er du NAV sitt ansvar, eller A-etat og sånt. Ja. Mens vi i dag utveksler erfaring, kunnskap mellom de forskjellige etatene, sånn at forståelsen er mye større om hva type mennesker og hva som opplevelser ja, man har vært med på. Når det er sagt, så er det, husk på at vi har hatt veldig, veldig mange tusen ute. De aller fleste har bare, som meg, blitt rikere av opplevelsen og har erfaring med som man bruker videre i livet. Så har ja, vi noen som av mange grunner har blitt skadet både fysisk og også har fått utfordringer psykisk, og dem har vi blitt flinkere å ta oss av. Men det er også en sånn prosess som ikke, som du begynner ikke på den, og så blir han ferdig. Det er en prosess du må gjøre hele tiden, for at det her ja, handler faktisk om forskjellige riktig, mennesker. I USA, jeg var i USA i 2008, og da er lærte jeg eller opplevde jeg det som jeg gjorde med deg ute nå, og at man takker de som har vært ute. Kunne vi ha vært flinkere til det i Norge? Ja, der er vi også blitt flinkere, men det her er ting som endrer seg. Jeg blir fantastisk glad når jeg treffer unge mennesker i uniform på kollektivtrafikk, i kollektivtrafikken, når jeg treffer noen på et tog eller et fly ja, eller en trikk. Der var inne til førstegangstjenesten, så skiftet vi jo på første offentlige toalett nå, så snart vi kom oss ut av leiren, sant? Så var det å hive på seg, bort med uniformen, på med buksa. Ja, hvorfor? Nei, for at det var liksom ikke så kult å være inne i forsvaret. I dag er det ikke sånn. Det er flott status folk blir satt pris på. Og jeg opplever ofte at, eller jeg ser ofte at folk takker dem som er inne til førstegangstjenesten. Ja. Takk for innsatsen. Og det skal vi gjøre. Det er jo ja, det er en viktig innsats for fellesskapet, det de gjør. Og de er utrolig, utrolig dyktige og stolte av det de holder på med. Og så gjør vi en runde i forhold til det med veteransaken. Det at vi anerkjenner den kunnskapen en veteran har. Det er altså et menneske som har brukt fra 6 måneder til 1 år til enda mer ja, på å gjøre en innsats for Norge ute. For den kunnskapen der, den kan du ikke lære en annen plass. Den må du oppleve der og da. Ja, så det er i alle fall sånn at det er en veldig mangfoldig kunnskap. Og så er det jo det er en ærerik jobb. Det er et ærerik oppdrag det å gjøre det. Og nå opplever jeg at vi er blitt flinkere å takke. Vi hadde 40-årsjubileum for da vi reiste ned til Libanon i år, 20. april eller noe sånt. Og da var det opptog der Libanon-veteranene gikk i tog i Oslo. Og det var ganske sterkt for veldig mange at folk stopper på fortauet og klapper til dem. Hyller dem, klapper dem. Takk for innsatsen. Ja. Blåbæret. Stor innsats. Og så får de anerkjennelse for den innsatsen de har gjort. Det var veldig sterkt. Og det tror jeg vi skal være flinkere til fremover også. Husk på ja, det folk som har gjort en innsats for oss. Tar du til deg den anerkjennelsen? Ja, kjenner du på det? Er du stolt av det du gjør? Jeg er veldig stolt av det jeg gjør. Ja. Og som jeg sier, at det, for meg var det en dannelsesreise. Jeg er veldig stolt av at jeg som 26-åring bestemte meg for å bruke 1 år av mitt liv ja, til også å hjelpe noen i et annet land, og til å hjelpe en institusjon som FN, for det er et FN-oppdrag vi var på,
på det her. Og det er viktig at Norge støtter opp om de internasjonale oppdragene. Sånn at jeg er stolt av det valget jeg gjorde. Jeg lærte veldig mye på det valget. Og jeg vet at jeg kunne ha gjort kloke vurderinger ettertid på bakgrunn av den erfaringen jeg skaffet meg der. Ja. Men det var ganske mange som mistet livet i livet nå da. Ja, vi mestet ikke egentlig ikke mange, men vi mestet folk rundt overalt. Ja. Derfor har vi jo løftet nå 8. mai som veterandagen. Det er ikke bare frigjøringsdagen etter 2. verdenskrig, men vi bruker det som veterandagen nå. Der vi hedrer dem som har gitt det ultimate offer for saken. Og det er de veteranene som har mestet livet. Og samtidig skal vi hedre dem som setter igjen familien. Husk på at det er ikke primært bare en soldat som reiser ut. Nei. Det er en familie som sender ut en soldat. Ja. Soldaten skal, vi skal også huske på at altså, familien hjemme gjør en formidabel innsats. Det skal hjelpes til med lekser, det skal smøres matpakke, det skal skrives i bøker. Og jo, når det går bra, så har soldaten muligheten til å ha fokus på det man skal gjøre, være ute i den vanskelige situasjonen. Riktig. Så vi prøver nå også på, både på medaljeseremonier, men også på veterandagen, å hylle familien, for at mor, far, ektefelle, kjæreste, gjør også en innsats for at vi skal få til de oppdragene. Så at vi bygger en stor markering 8. mai, og så prøver vi å løfte statusen til veteran, rett og slett. Det er veldig bra. For min del så kunne vi heller ha feiret 8. mai i stedet for 17. mai. Ja, jeg er uenig der, men jeg liker 17. mai også. Men 22. oktober er jo en fin dato her i Finnmark i hvert fall. Jo, det er for så vidt sent. Men jeg tenker at vi finnmarkinger, vi tåler også at vi flytter det til 8. mai. Det er saken som er viktig å feire. Så, ja. Så, har det vært en diskusjon med 22. oktober og 8. Nei, mai? Nei, 22. oktober, vi lager jo, men da lager vi runde jubileum. Det markeres jo i Finnmark. Ja. Men skulle ikke det vært markert over hele landet? For det er jo starten på frigjøringen egentlig. Jo, det kan du si, men jeg tenker at vi i Finnmarkingen, vi holder den markeringen for oss selv. Vi får også bra fokus på den. For 70-årsjubileet så hadde vi Lavrov, altså russiske utenriksministeren, der vi hadde kongen, statsministeren, vår utenriksminister. Nå jobber vi med 75. Var du med da? Ja. Hvordan føltes det? Nei, det var veldig stort, for da hadde vi også en stor kontingent russiske veteraner som var med over. Og dem følte virkelig på det store i at kongen kom opp og takket dem for innsatsen. Ja, da sto det eldre, både kvinner og menn, og gråt når vår konge kom bort, takket for innsatsen. Det var stort for dem, og det var stort for oss som fikk lov å være med og se på det. Fantastisk. Du, det har jo lett for å bli mye forsvarsprat. Du er jo tross alt forsvarsminister, men forsvaret har jo vært i en enorm endring de her 10 siste årene, og du har jo litt fartstid fra Heimevernet, og det her som har skjedd med Heimevernet, er det bra eller dårlig for Nord-Norge? Jeg tenker på at det har jo vært en enorm nedbemanning, men har jo plutselig blitt en elite i stedet for en reserve. Nei, forsvaret har jo vært i endring, men det er verden utenfor Norge som gjør at forsvaret må endre seg. Altså, ja. Vi gikk fra da muren falt, så bygde vi jo ned forsvaret veldig mange av, for at alt så veldig bra ut. Vi hadde avtaler om nedrustning, og de avtalene fungerte. Det var fred og fordragelighet i Europa. Vi endret forsvaret sånn at vi var mye, mye mer ute i utenlandsoperasjoner. Ja. Så har ting endret seg de siste 4-5-6 årene, sånn at vi nå må bygge det nasjonale forsvaret sterkere igjen. Det holder vi på med nå. Vi bygger alliansen, NATO-alliansen, sterkere. Vi endrer, vi rullerer planverk, vi kjøper nytt utstyr, vi lager nye oppdrag, la med de trene mer med de allierte og sånt. Ja. Det er ikke sånn at forsvaret bare nå har vært i en omstilling. Det føltes noe som en omstilling da vi bygde ned forsvaret. Ja, nå bygger vi det opp igjen. Og så må vi hele tiden huske på at forsvaret er en veldig stor, kompleks organisasjon med et vitt oppdrag. Skal være utstyrt og trent til å takle alle krisen som militære krise. Ja. Og da må vi også bygge et mangfoldig forsvar som tar det. Og så er det alltid sånn at teknologi gjør at ting endres. Husk på når muren falt, så hadde det vestlige forsvaret et teknologisk forsprang på hele verden. Når vi da snakket om militær teknologi, så var det det ypperste. I dag har alle tilgang på alt ypperste, og veldig mye i sivil sektor. Husk på, altså, digitalteknikken gjør jo at i dag kan jo nesten ikke se forskjell på forsvar og det sivile samfunnet. Alt går i hverandre. Og da må vi tenke helt annerledes på hvordan vi bygger forsvar, det militære, men også totalforsvar, folkeforsvar. Ja,
Det har jo vært en skipssjefen i marinen har jo vært litt sånn sur for en del avgjørelser opp gjennom tida. Hva du tenker om sånn som NTB-våpnet for eksempel at det nå skal fases ut når du har brukt 15 år på å fase det inn? Det her er jo ting som har skjedd før din tid, men hva tenker du om det? Ja, altså, sur, det ligger jo en begrunnelse for alle ja, det, det var jo et surt brev de skrev. Ja, men det er mange sure brev. Det ligger jo en begrunnelse i forsvarssjefens fagmilitære råd. Det ligger en begrunnelse i langtidsplanen. Det med men kan, vet de mer enn skipssjefene som har vært? Nei, men det er alltid, det er alltid sånn at man må tenke til å tenke totalen. Det er alltid sånn at hvis du er i marin, så tenker du veldig marin. Hvis du er i hæren, tenker du veldig hæren. Hvis du er i luftforsvaret, så tenker du veldig luftforsvaret. Okay, men når jeg sier at vi digitalteknikken gjør at det her blir veldig annerledes, så har det også sitt å si for de forskjellige våpengrenene. Ja. For at du samarbeider på en helt annen måte nå. Sånn at det teknologiske, teknologien gjør at du rullerer mye mer på oppgavene. Han stiger gjelder, her, han kan jo styre både båter og fly fra PC-en her snart. Ja. Hacker seg inn i... ja, kommer snart ikke inn på det. Men det, poenget mitt er at det er totalen som gir oss det forsvaret vi trenger. Så er det bestandig sånn at man må gjøre prioriteringer. Ja. Det er jo uansett hvilket felt du driver på med politikk. Og det med korvettene, det er jo en økonomisk vurdering som sier at når de er så gammel, så vil kostnadene med å fortsatt holde dem i drift være så høy at vi antagelig gjør lurt i å prioritere annerledes. Så det er jo det som ligger i den langtidsplanen. Men var det kanskje dumt å investere dem i utgangspunktet da, med tanke på at de jo nettopp egentlig blitt faset inn? Nei, altså... Men det er jo gammel, ja, det er det jo. Men... Det bruker ikke jeg så veldig mye energi på, om det var dumt. For de er jo der, og vi bruker dem, og det er fantastiske fartøy. Det er jo det. Men det er fartøy som etter hvert blir veldig dyr å drive, og da må vi jo vurdere hva vi skal gjøre ellers. Ja. Men da er det flyene som overtar deres oppgave? Nei, vi, det er jo ikke sånn at vi skal legge ned marin. Sånn at vi må jo finne en annen løsning. Men akkurat vurderingen nå, det er at kostnadsmessig vil det være veldig dyrt å fortsette å drifte dem, da må vi se om vi finner en annen løsning. Kan hende vi trenger noen andre korvetter eller noe annet som kan brukes, kanskje. Riktig. Ja, det hadde vært tøft. Og de var jo fantastiske når de kom. Ja, de er enda fantastiske. De er fantastiske båter. Det er jo det. Men det som er litt artig, men det vet du selvfølgelig du, det er jo at MTB-en, eller altså historien til MTB-en, de her gamle kanonbåtene, det var jo det som var halve forsvaret til Norge over veldig, veldig mange år. Ja. Men det som jeg sier, ting endrer seg. I dag kan jo, du trenger jo ikke primært bare å bruke forsvar for å sette ut et samfunn i dag. Sånn. Så vi er nødt til å se totalen på en helt annen måte. Ja. I tillegg er det også sånn at store, tunge våpen blir mye mer presis. Missilene er mye mer presise i dag, og da endrer det også terskelen for hva du egentlig kan bruke tung militærmakt. Ja. Det må også ta med i betraktningen. Så derfor endrer vi forsvaret i dag. Vi tenker mye mer baseforsvar, vi tenker mye mer annet forsvar, og vi tenker territoriet. Det er derfor vi er tilbake i Finnmark med Hæren. Vi bygger opp et annet kompani på grensa, vi bygger opp en bataljon i Porsanger. Hvor mange, kan du si hvor mange som skal være i den bataljonen? På Porsanger? Mellom 400 og 500. Mellom 400 og 500. Men blir det kun norske soldater? Ja. Er det snakk om noe øking av NATOs tilstedeværelse i Finnmark? Nei, det er ikke... Vi har jo et alliert øvingssenter på Sjangermoen, sånn at der vil jo bli aktivitet. I langtidsplanen så har vi... Det har vært der hele tiden. Ja. I langtidsplanen så sier vi at vi... Altså, før hadde vi veldig mange allierte som kom hit, og så øvde dem, og så for dem. Trente på sitt, og var litt sånn alene. Vi har sagt i langtidsplanen at vi skal øve mer med allierte, altså våre styrker skal øve sammen med de allierte, for da bygger vi bedre forsvarskraft. Ja. Det er en del av de endringene vi ser nå med US Marines på Bardufoss, engelske, nederlandske og tyske soldater når de er i Norge, så øver de i mye større grad lammet våres. Ja. Det er for det første for at når innsatsen har endret seg fra man tar ned aktiviteten i andre plasser, kommer mer tilbake til Norge, så vil de ha mer vintertrening, og vi kan ikke tilby dem vintertrening. De og flyser på dem her. Er de blitt flinkere å gå på ski enn det de var på 80-tallet? Ja, det er de. Og dumt hvis jeg hadde mobilkamera på denne tida, at du kunne filme dem i slandbakken når det er engelsk som jeg skulle gå på ski. jeg opplever at de får veldig god trening. De sier det også. Sånn, ja. jeg synes det er veldig bra. Ja. Jeg har vært en stolt fisker i verdens vakreste og beste land. Dette landet som alle vil berøve oss, som våre forfedre har bygd,
stein for stein, i moll og åker. Et land så ugjestmildt at ingen andre enn oss selv vil bo her. Mitt land, ditt land, vårt land. Landet, det heter Nord-Norge. Alt for Nord-Norge. Og takk for meg, min landsmann. Du hører nå Radio Nord-Norge, din kanal. Hei, og velkommen til ny program som heter Lili. Og med Katarina. I stedet for Linn, som dessverre har flyttet. Og så meg selvfølgelig, Linnea. Og vi håper dere vil høre på hver onsdag fra klokka 6 på kvelden til klokken 7. Og vi elsker dere. Håper dere vil høre på. Kjære lytter, du hører nå på Radio Nord-Norge, hele landsdelens egen radiokanal. Vi produserer masse programmer, både for ung og for gammel, for midt imellom, for hist og pist, og fra øst og vest, nord og sør, uansett, vi er her for deg. Men, alt er ikke gratis. Kan du være snill og hjelpe oss med pittelite sånn der VIP-tilskudd? 50 øre, det er faktisk ganske mye. 52 0048 VIPs-numre. Vi er glad for 520048. 520048. 520048. 520048. 520048. Ja, det var jo sart. Vi skulle jo trykke på plips. Vips, mamma. Vips. Vips. Å, ja. Jeg har lyst til å gjøre penger. Men vi må jo ha penger til melk. Det er sånn bistand. Åja. Jeg har lyst til å gi... Ikke mye. 50 000. Nei. Nei, da, 10 000 da. Nei. 50 000. Nei. Går det an å gi mindre? Ja. Kan vi gi 3 000? 4 000? Nei. 200 kroner. Ja. Er det greit? Ja. 520048. 520048. 520048. Du hører nå på Radio Nord-Norge og lørdagsgjesten. Lørdagsgjesten i dag er forsvarsminister Frank Bakke Jensen. Litt god rock'n'roll der. Du, Frank, du er jo ikke fremmed for rock'n'roll selv. Men jeg er veldig glad i musikk. Du, jeg har jo hørt et program som heter Hard Rock og Kaffe. Der var du gjest. Fortalte om musikk. Men du, du er jo i Fraabåtsfjord, og du har vært ordfører her. I to perioder du var. Nei, jeg har vært ordfører i to år. I to år? Ja. Ok. Før du... Så jeg endte opp på Stortinget, så da måtte jeg gi fra meg klubba til Ogun Marit. Riktig, ja. Akkurat. Men du, tenkte du noen gang når du satt i kommunestyret at du skulle røkke opp i toppen? Nei, jeg har aldri hatt sånn veldig sånn langt perspektiv på en politisk karriere. Jeg skulle egentlig ikke i kommunestyret heller. Jeg ledde nominasjonskomiteen i Båtsfjord Høyre, og så manglet jeg et navn. Jeg skulle levere inn lista den dagen. Jobbet på flyplassen da, eller? Ja. Drev flyplassen. Ja, det er ekspedisjonen der. Ja. Og så manglet jeg et navn, og så jukset jeg. Så jeg sette opp mitt navn, og så leverte jeg en lista, og så var det noen som fant ut at da kom vi faen inn. Så da ble jeg kumulert inn. Men så er det sånn at når du gjør noe, så må du prøve å gjøre det så ordentlig som mulig. Så jobber vi. Det er jo interessant politikk. Og da satt jeg i kommunestyret først fra 99, og så... da hadde vi ordføreren, og så mest av ordføreren, og så endte jeg opp som opposisjonsleder fra 2003 til 2007. Og så var jeg første kandidat til Høyre, som er ordfører da, i 2007, og var det i to år. Men så manglet, når du blir ordfører, så får du egentlig en god, jeg var eneste Høyre-ordfører i Finnmark, så da hadde jeg en god arena for å markere meg. Ok, ja. Hadde du behov for det? Nei, da, men media ringte ofte, for at de hadde behov for at en fra opposisjonen uttalte seg. Ja, sånn, ja. Så jeg fikk uttale meg om titt og... Ja. Både titt og hint. Ja. Så når Finnmark Høyre begynte å lete etter stortingslista, så ringte de meg og lurte på om ikke jeg kunne være første kandidat. Ja. Så var det, og da endte jeg på Stortinget i 2009. Riktig. Men du har vært medlem av Høyre hele tiden?
Jeg har vært medlem av Høyre siden jeg var 17 eller noe sånt. Okay. Aktiv ungdomspolitiker? Og... Nei, ikke, nei, det var ikke, det var ikke Unge Høyre her. Så her var det sånn at hvis du blir aktiv, så gikk du bare rett inn i så, men jeg skulle ikke være så politisk aktiv. Jeg likte å diskutere politikk, men jeg var også administrativt, så jeg satt som styremedlem i Båtsfjord Høyre og, okay. og gjorde sånne ting. Ja, mm. riktig. Men som ordfører, hva står igjen etter han Frank? Hva husker folk at du gjorde som ordfører? Nei, du var det to år. Med to år som ordfører så rekte du ikke også... Rekte du i grunn ikke å markere det så veldig mye. Jeg veldig glad for at det musikkbingen som står oppe på Midtøsthallen, den fikk vi tak i der det var ordfører. Så ja. Alle her jeg tror det må være, altså her et fantastisk musikkmiljø. Nede av de unge bossgjøringene, de må bli bare helt satt ut og se hva noe av det de gjør. Og det var nok, det jobbet vi nok godt med å få lagt til rette for kulturskolen og det miljøet da det jeg satt som ordfører og jobbet en del med det. Sånn at den liker jeg veldig godt. Jeg må skyte inn musikkpengen, for at jeg fikk Pepper i går at du må jo si at de blir jo bygd på Andøya. Ja, se der. Ja. Ja. Må få med den biten. Ja, men det er en enkel, altså det er veldig godt tenkt, for det er et enkelt, et godt øvingslokale. Ja. Og så får ungdommen i stor grad, de styrer det litt selv også, det her gir ansvar å lære dem. Ja. Og så har vi gode krefter på kulturskolen, riktig. Sånn, så vi her er mye gode musikere. Men hvordan skjedde det at du ble forsvarsminister? Var det, fikk du en telefon? Var det noen som ringte og spurte? Nei, nei, da var vi... Jeg var jo europaminister da, og så... Europaminister? Hva er det? Da har du ansvar for EØS og forhold til EU. Og, det er en ny post, eller? Nei, vi har hatt den. Vi har ikke den posten nå lenger. Vi hadde den frem til jeg ble forsvarsminister. Rett og slett for at vi har EØS-avtalen er en veldig viktig avtale, og når Erna etablerte sin første regjering, så vil hun ha et spesielt øye til hvordan vi forholdt oss til EU. Så vi satte det til en egen post, og den hadde okay. i et års tid. Er det andre land som har den samme posten? Ja, det finnes mange europaministre rundt omkring. Ja, ok. Ja, det gjør det. Så det var en veldig, veldig flott statsrådspost. Den fikk jeg omtrent samtidig med brexit, så... Det var travelt. Ja, det vil jeg tro. Og så forsvarsminister, det er Børge Brende ga beskjed om at han ville gå av som utenriksminister, for han hadde fått et verv i World Economic Forum, president der. Ja. Erna trengte en utenriksminister, den beste kandidaten var Ine Marie. Og så var vi jobbet, det var en sak vi hadde i Stortinget, og så var Erna der, og så lurte hun på om jeg kunne komme inn på et kontor, og så sa hun at du må bli forsvarsminister. Ja, ja. Men du, er der nå... Åja, du må bli forsvarsminister, så mm-hmm. Det er ok. Jo, hun spør jo om du vil, men, ja. men det, hun spør egentlig ikke om du vil. Nei, ok. Så da var det bare å trø til. Ja, du sier ikke nei til å få lov å være statsråd. Altså, hvis du er interessert i politikk og løst arbeid, så er det jo en fantastisk, en fantastisk sjanse. Riktig. Er det forskjell på deg og Ine Marie sin politikk? Eller, og har det noe å si? Eller? Ja, det har det, men... Men det er jo også sånn at det er jo ikke sånn at jeg har preget forsvarspolitikken til Høyre bare når jeg er forsvarsminister. Jeg var også med og jobbet med forsvarspolitikk før det, når vi hadde altså resolusjonene våre som var aktive i, og formuleringen om at vi skal forsvare Norge fra russegrensa og sørover, inkludert alle havområdene, er min. Det, altså, det at vi nå må se på å flytte forsvaret nordover, er jo ting jeg har vært å jobbe frem. Men politikk, selv om folk ikke alltid tror det, politikk er lagarbeid. Det er veldig sjelden at altså vi er noen som er så heldige at vi får statsrådpost, sånn at vi får målbære det og stå i lyset og sånn. Ja. Men å bygge god politikk, det handler om å få engasjert mange mennesker til gode ting, sånn at det er lagarbeid. Riktig. Du, snakk om dette og lage det. Spol litt tilbake i tid og se for meg du og Erna og Børge Brende og Ine Marie og kanskje Partell, og så har dere julebord. Hvem er som forteller den beste vitsen? Nei. Det er du. Du gønner på. Ja, klart det er. Han og Børge Brende, har han noen vitser? Ja, men det er jo om trønder og greier. Sånn. Jeg forteller jo om bossgjøringen. Sånn. Ja. Nei, det er jeg som har de beste. Har du en god sånn historie? Nei, ikke sånn umiddelbart. Ja, vi tar faktisk... Altså, når bossgjøringen møtes, så har du bestandig gode historier. Vi bruker mye av tida på å fortelle. Og i dag tok vi oss en kopp kaffe her på brygget, og da kom vi til å tenke på en bossgjøring. Mora hans var død, og hun ble sendt fra Kirkens sykehus, og i kista ble sendt hit med hurtruta. Ja. Han skulle jo hente henne, men han klarte å gå på feil hurtruta. Han gikk ikke på sørgående, han gikk på nordgående. Okay. Og de ble plaget. Det var ikke noen kista å finne der. Så, da moen seg opp, og så sa han,
ett lik ska ha som en fan hur du hämtade det från. Det är lite av det är lite av de gamla historierna om hur som Vossjord var till. Det var för det här var det inte nå. Han kommer på utanför hämtade kistan så han kommer på utan. Ja. Utanför hämtade kistan alltså. Riktigt. Nej, det är ju ett berättande folkeslag. Ja. Nordlänningen är ju vi lever ju på historia och ting och sånt så ja. Så ja, så jag har nog definitivt de bästa historierna. Men du säger nordlänningen? Mm. Ikke finnmarkingen? Jo, jeg er finnmarking, og så er jeg en del av Nord-Norge. Ja. Ja. Så det, for den diskusjonen har vi hatt tidligere. Ja, da, men jeg bruker aldri mye energi på den delen. Jeg er finnmarking, født oppvokst i Båtsfjord. Så sier folk at man er nordlendinger, rett og slett, for at alle der nordfra er nordlendinger. Det er jo noe østlendingene har lagt seg til. Så er det også. Det er jo ingen som reiser rundt og sier det med tromsinger. Nei. Så det du er nordlendinger, så er du finnmarking. Ja. Du, det var säkert vanskeligt att få sig hybel i Oslo för det brukar ju vara stå icke nordlänning och sån så du slet lite med och Ja, nej då där är ju heldigvis stortingsadministrationen behjälper så jag fick ett insmätt hos dem där Det var ju väldigt bra. Men du snackar om energi och det och också lite tid. Jag lurar på hvordan i all världen har du klart att räcka överallt för du är också pilot och du är skipselektriker. Nej, inte pilot. Du är inte pilot. Nej. Nej, jag är skips alltså det nej du kan ju bara jatt med mig så blir det en bra samtal där. Men du säger det har löst att du ska säga. Och så är utdannad inom skipselektronik. Ja. Det är utdannad min fagbrev inom skipselektronik. Och så det jobbar jag med i några år. Men så på i 88 89 när vi måste införa kvoter så var det plötsligt sånt att då mest av vi höstfiske, sommarfiske och höstfiske här i Båtsfjord så var det inte något gör. Oh, ja. Så då blev jag arbetsledig istället för att eller ja, det var lite att göra och då resta till Libanon. Ja. Så var där det året och så kom jag tillbaka var inte kunna sälja och göra så då började jag jobba på skolan som lärare. Jobbade där i några år men samtidigt fick jag jobb på flygplatsen som expeditör och han som hade den bedriften. Okej. Okay. Och så skulle han flytta efter några år ute på med att lösa köpa bedriften och det gjorde han. Så därför var Ja, det är Båtsfjord Reseservice. Det är Båtsfjord Reseservice. Ja. Vi måste ha lite reklam för Båtsfjord Reseservice. Ja, den är faktiskt det är en väldigt bra bedrift och när jag blev ordförare så måste jag bara släppa allt jag hade där på och säga till två jenter om Marken och Solfrid att kan dere driva det här för att jag ska vara ordförare så sa de ja. Så gick det 3 månader så var jag i kontakt med Widerøe för att höra hur det gick. Ja. Och då sa Widerøe att det går mycket bättre nu Frank. Var du fortsatt som ordförare? Fortsatt bara. Kjære lytter, du hører nå på Radio Nord-Norge. Dessverre er nødvendig å avbryte sendingen pittelite grann, fordi at jeg igjen må komme og tigge. Jeg liker ikke det her. Jeg hater å spørre om noen ting, men det faktisk rett og slett bare nødvendig. Skal vi klare å fortsette å sende, så trenger vi at du sender pittelite grann småpenger til oss, så får vi slengt av gårde noen regninger og betalt det som trengs for å drive Radio Nord-Norge. Så, vips! 52 00 48 Ja, det var så att vi ska trycka på flips. Vips, mamma. Vips. Oh, ja. Jeg har lyst til å gjøre penger. Men vi må jo ha penger til melk. Det er sånn bistand. Bistand. Åja. Jeg har lyst til å gi... Ikke mye. 50 000. Nei. Nei. 10 000 da. Nei. 5 000. Nei. Går det an å gi mindre? Ja. Kan vi gjøre 3 000? 4 000? Nei. 200 kroner. Ja. Är det greit? Ja. 52 00 48 Du hör nu på Radio Nord-Norge och lördagsgästen i dag är försvarsminister Frank Bakke Jensen. Den mat Mons. Är du en matmons? Jag är väldigt glad i god mat. Men nu är det vanskeligt att snacka för nu har jag en mun full av rökalax. Ja, men det gör det sändningen mer levande. Ja. Laxen mer död och du är mer... Lite det går fint. Ja, bra. Nej, det var en fantastisk... Kan du också ha levert den laxen här? Sven Otto Holm som har... Ja. Och Västerålning för det här. Tidigare Västerålning. Nydelig. Mm. Är du
hvor mange generationer må du gå tilbake for å finne vestrålingen i det? Du, det jeg jo ikke sikker på. Farsfamilien fra Senja-området. Kom opp, han kaller for Makkeur-kongen, og kom opp i 1849. Makkeur-kongen? Makkeur. Makkeur? Makkeur-kongen, ja. Ok. Farsia. På morsia har jeg noen slekt herpåfra, men fra Lofoten. Himmelstein på Leknes. Der kom han oldefar ifra. Det hørtes vakkert ut. Ja, det er veldig mye. sånn at de siste ja, 4-5 generasjoner, der har det stort sett vært finnmarking hos meg. Ja, riktig. Du, kan du fortelle om Makkeur-kongen? Makkeur-kongen, ja. Ja. Ja, vi hadde slektstreff for han i sommer. I 1849 så plukket han ned huset sitt på Tranøy, og så pakket han det ombord i båten, tok med seg kona og barn, 5-6-7 barn, og en dreng. Så seilte han oppover, han skulle egentlig til Kiberg, for han hadde hørt at det var godt fiskeri. Lofotfisk hadde slått feil noen år. Ja. Han hadde hørt det var godt fiskeri på Kiberg, og mulig å livnære seg der. Da de kom til Makkeur, så måtte de ta i land. Noen sier at de måtte ta i land, for de var fri for fersk vann, og noen sier at det var dårlig vær. Det vet vi ikke helt, men i alle fall så bosatte de seg der. Og da bygde de egentlig opp et lite fiskevær der, for da begynte det å komme folk. Det var to samme familier som var der da de kom. De flytta, og så startet de å fiskeri og med husdyrhold der ute, og bygde opp et lite fiskevær, sånn at det ble vel 100 mennesker der, frem til 2. verdenskrig, da ble Makkeur fraflyttet, da flyttet man hit, rett og slett, for at det var ikke værende der med Nei. Så mye tysk soldat. Ja. Det var ikke plass til flere. Nei, det var uttrykt, det er klart. Du blir redd når det blir bygd stillinger og kanoner og sånt. Og da, ja. Og da føler man seg ikke trygg, så for sikkerhet av sin del, så flytter man inn til Båtsfjord. Riktig. Ja. Men hvorfor ble han kalt for kongen? Var det for å være nesekongen, eller? Nei, han ble kalt for Makkeur-kongen, rett og slett, for at det var han som liksom etablerte plassen. Ja. Reetablerte plassen. Det hadde vært bosetting der mange ganger, egentlig. Men så hadde den flyttet igjen. Så hadde vi bosettingen, så hadde den flyttet igjen. Det har vært kirke 2-3 ganger, helt fra 1500-tallet og sånt. Men, oh, ja. Men så det var liksom han som etablerte det på nytt igjen. Derfor kaller vi han for Makkeur-kongen. Riktig. Mm. Kult. Det er jo en fin historie å ha i bakgrunnen. Ja, jeg synes det var veldig artig. En som heter Per Pedersen, tre meninger, han er ordfører på Træna. Ja. Og han hadde lett opp alt her, så han ga oss forelesninger i sommer. Det var fascinerende hans historie. Ja, riktig. Røtter er artig. Røtter er artig. Du, Træna har jo en festival. Hva du tenker om festivalen her? Du, jeg er veldig glad i å komme hjem på til Båtsfjord. Her er et fantastisk musikkmiljø, og så er det. Det her er veldig bra i går. Det kommer til å bli helt fantastisk i dag. Og så er det gøy å være. Altså, god musikk, gode konserter er artig å være på. Så jeg gleder meg stort til i kveld. Hvordan er det å være på fest hjemme? Kommer folk borte og skal prate med deg og diskutere? Ja. Her er det bare sånn, og så holder munnen igjen, for at det så, de kommer og prater, og de skal skåle, så de må passe med at jeg ikke har holdt hele kvelden. Oh, ja, sånn. Nei, det er veldig artig. Båtsfjordingene er stolt av båtsfjordingene, sånn at det er artig å treffe båtsfjordingene både her og når jeg treffer dem ute. Så. Ja, du føler at de er stolt av deg? Ja. De synes det er kjempeartig at vi har fått en minister. Jeg synes det er helt på sin plass også. Det var på tide, tenker jeg. Ja, riktig. Du, tenker du at det er noe du kan gjøre for Båtsfjord nå når du er jo, hva du er nummer 3 i rangordninga i Norge? Nei, det er jo ikke det, men 4 da? Nei. Nei, altså, jeg har veldig god, tett kontakt med ordføreren, politisk miljø her, mine partikammerater og sånn. Så der prøver jeg å hjelpe Båtsfjord så mye jeg kan. Ja. Jeg skulle spørre deg, Frank Geir, om du kunne overføre litt ekstra millioner til rammen hans. Ja, han får ekstra millioner til rammen. Det vil han gjøre. Det gjør han hvert år. Siste gang jeg har vært nede og snakket med meg om en kai vi skal jobbe med for lenge, Damsjøskai. Ja, det er sånne ting som vi er inne og kikker på. Nå er det jo sånn at det er jo overdreven tru at det er en regjering som bygger opp en plass. Det er folk som bor. Og virker på plassen som bygger opp Båtsfjord. Her gjør man bare ting. Sant? Her industrien går bra. Man har tatt alle endringer fra at vi bare produserer frosen til at vi nå produserer verske, ferskvaremarkedet. Ja. Levendes til og med. Levendes, ja, alt. Sånn at her er det bare for oss å legge til rette sånn at næringslivet har
kapital, gode vilkår sånn. Ja. Her må legges til rette. Altså, det aller viktigste vi kan gjøre, det å tenke kunnskap helt fra barnehagen og oppover til, til høyere utdanning. Og at vi gjennom et langt liv nå mest sannsynlig trenger ikke bare en, kanskje to utdannelser, for at det kommer til å være virkeligheten. Ja. Vi skifter gjerne yrker gjennom livet, og det å passe på å ta etter- og videreutdanning. Og det er et sånt politisk program som er viktig. Det passer på at vi har gode skoler, sånn at vi gir ungene de, og ungdommen de mulighetene de skal ha, sånn at de selv kan gjøre sine valg og bli det de vil. Ja, riktig. Og de er pina med flinke å lage unger her også. Ja, det er jo... Det er jo lange, lange mørke høster og kalde vinternetter. 29 unger på, i første klassen i år. Er det det? Ja. Det var et gammelt opptak ifra når du spilte gitar. Du får lov å spille av det hvis du... Det var ikke det. Det var telefonlyden. Oh ja. Jeg skulle egentlig ha skrudd av lyden her på dagen. Det går bra. Men du har spilt musikk selv da? Ja, jeg har spilt... startet i korps, som veldig mange andre. Ja. Og i band. Så har jeg spilt korps og storband, og så litt grann etter hvert så kjøpte jeg meg en gitar og begynte å tulle litt med en gitar. Ja. Hvilken type musikk er det du vil spille hvis du... Nei, jeg prøver meg på. Jeg er ikke så veldig god på gitar, men jeg prøver meg på alt mulig rart. Og så er det sånn at jeg har masse kompiser som er gode å spille, og de bruker av og til å... Noen av dem er litt snobb, at de synes det er artig å spille med en stortingsrepresentant, så da får jeg lov å være med. Ja, kan vi kan ikke få høre noe nå. Nei. Spill for sluva. Nei, det gjør jeg ikke. Nei da. Og det er ikke så, men det, musikk er god metallhygiene. Når det koker, det er mye å gjøre om dagen sånn, så er det veldig greit å komme tilbake til leiligheten og plukke litt på en gitar og gjøre sånt. Hadde dere musikk i Libanon? Ja, vi hadde band i Libanon. Åja. Hva det heter? Det heter Hamara Nikkers. Hamara Nikkers? Hamara Nikkers, ja. Det er æsel på arabisk. Og tunikk-nikk, det var å elske på hebraisk, så... Åja. Ja. Så vi prøvde oss på en liten... Elske med et æsel. Ja, ri. Ja, åja, ri, åja, åja. Så ja, det hadde vi. Vi hadde faktisk reunion i fjor i mai. Det var veldig artig. Var det coverband, eller hadde dere egne låter? Nei, da spilte vi gammel Blues Brothers og litt, ja, litt forskjellig. Rolling Stones. Er det blues og gammel rock som ligger hjertet ditt nærmest, eller? Nei, jeg er veldig glad i jazz. Du er glad i jazz? Ja, så jeg hører på veldig mye forskjellig musikk. Ja, vi er jo så heldige at vi skal få jazzprogrammet fra Båtsfjord på radioen. Hørte jeg i går. Okay, ja. Det blir jo spennende. Bra. Jazz er ikke, jeg har aldri skjønt jazz. Bjørn Baltasar som skal stå for det. Ja, ja. Jeg har aldri skjønt, jeg har aldri forstått jazz, men jeg lover at jeg skal høre på. Ja. Nei, jeg liker all musikk, jeg liker orkestral og band, og jeg liker visesang og sang, og jeg hører mye på musikk for å, rett og slett for å tømme hodet. Ja, riktig. Du, har jo vært en stor utvikling i forbindelse med... flyplassen og den her og bytte jeg på 70-tallet med lengre rullebane og hvordan vil det være hvis man ikke hadde hatt flyplass her, sånn som det snakker om andre plasser i Nord-Norge, at man skal legge ned de små plassene og så ha større? Ja, det har ikke jeg sett noen planer om å legge ned. Tvert imot så har man vel sagt at hvis det skal legges ned noe, så skal det være lokale initiativ. Det går jo an på sine plasser. Altså i Narvik legger du jo ned en kortbaneflyplass for at, men du bygger i bru som gjør at du kommer sånn lett, så lett til Evenes. Ja. Det vil jo være sånne ting som gjør at man skifter. Flyplassen er veldig viktig for at vi skal kunne flytte folk til og fra mannskapsbytter for flåte. Ja. Du skal ha teknikere inn hit for industrien, og man skal kunne... Det er jo langt imellom de store institusjonene der oppe, så skal du på et sykehus, så må du ut og bygge det. Ja. Og må du fly her for å komme til sykehus? Ja, veldig ofte så flyr du jo enten til Kirkenes eller til Tromsø hvis du skal på det. Så flyplassen er kjempeviktig. Det er jo litt av, det er jo et litt sånn bilde på Båtsfjord, hvordan Båtsfjord har bygd seg opp for at da Håkon Kjøllermark reiste rundt med komiteen på 70-tallet og skulle etablere kortbanenettet, så fikk han beskjed her om at i Båtsfjord hos politisk ledelse om at han måtte ikke komme hit, for at vi drev å jobbe, vi skulle ha helårsvei, og det var viktigere med helårsvei som med flyplass. Hvis han kom med flyplass, så ble det bare planen om helårsvei forstyrret. Oh, ja. Så Berlevåg fikk flyplassen, vi fikk den ikke. Okay. Så da bygde Båtsfjordingen flyplass selv, når man sa at det gikk jo an å
har begge deler. Du har begge deler, ja. Så ja. Da fikk vi helårsvei, og så bygde vi flyplass selv. Og da fløy Nordring lang tid, sånn linjetaxi der inne. Oh, ja. Så overtok videre etter hvert. Men da Dashen kom, så var det en flyplass som den hadde ikke, den holdt ikke operativt. Nei. Og så å lande med Dashen ned i dalen der var ikke mulig. Og da ble det bygd en ny flyplass oppe på fjellet. Og den, den argumenterte vi for ved å vise til et samfunnsregnskap at vi på vegne av, av Kongeriket Norge så tjener vi så mye penger med den innsatsen vi gjør med fiskeindustrien. Det forsvarer den, den flyplassen så mange ganger, og så klart lyktes vi med det, og da ble det bygd en ny flyplass. 1999 åpnet vi en ny flyplass. Norges nyeste flyplass. Ja, det er det. Det er Norges nyeste. Er det? Ja. Åja. Det er ikke verst. Norges nyeste flyplass. Det er en veldig flott titel. Vi skal ganske så snart avrunde. Vi har vært så heldige at vi har hatt forsvarsministeren i en hel time. Men du, det bygges jo som bare rakkeren her ut, for snart en milliard skal investeres ned her. Hva du tenker om fremtiden til Båtsfjord? Skal du tilbake til Båtsfjord? Ja, det vet jeg ikke om jeg skal. Det var ordfører så sa at vi måtte, i 2028 måtte vi være 3000 mennesker i bygda. Jeg registrerer at det kryper sakte og sikkert oppover, sånn at jeg tror det kommer til å gå veldig godt i Båtsfjord. Det jobbes veldig bra her. Båtsfjord har veldig mange av de ledende stillingene i industrien. Det viser at vi et industrikløster. Her leverandørindustri som server både flåte og industri på en veldig, veldig bra måte. Ja. Sånn at jeg synes det går veldig bra i Båtsfjord, og jeg trives veldig godt med å være her. Men om jeg skal flytte tilbake, vet jeg ikke riktig. Det, jeg har liksom... jeg får se hva jeg skal gjøre fremover. Nå er jeg forsvarsminister, og så får vi se om jeg skal tilbake til Stortinget, eller om jeg skal fortsette som statsråd. Det her er jo et sånt... det er jo en liten sånn bobletilværelse som man går inn i, og så vet man at en eller annen gang skal man gå ut. Ja. Akkurat nå er jeg opptatt av å være inn i den, og gjøre det så bra som mulig, og så får vi se hva fremtiden bringer. Men jeg vil jo komme tilbake til Båtsfjord veldig, veldig mye, det vil jeg gjøre. Ja, riktig. Du, på tampen, kan jeg stille deg samme spørsmål som jeg stilte deg første gangen vi møttes? I forhold til DAB, men bare på en annen måte. Hva du tenker om teknologi, skifte radio og TV og alt dette. Hva tenker forsvarsministeren at når alt skal gå over nett? Hva tenker du om det? Ja, altså jeg tenker at teknologien vil gjøre at vi vil flytte det her over på mange plattformer. Jeg er ikke så nøye på hvilken frekvens det kommer på, hvilken plattform det kommer på. Jeg er opptatt av at det skal være mangfold. Og så registrerer jeg denne debatten om DAB. Jeg sette meg i bil her, og så kjørte jeg til Kautokeino og hadde dekning på DAB hele veien. Og så var jeg nå og skrev det på sånn, som en setning på sosiale medier. Det skulle jeg ikke ha gjort. Det var ikke ment som noe innslag i debatten, egentlig. Jeg prøvde å opplyse om at altså, ja. det kan virke bra også. Ja. Det vil være masse plattformer, altså vi vil høre på radio gjennom mobil, og vi vil høre på radio gjennom iPad, nettet, gjennom DAB, gjennom FM som dere gjør. Det her vil endre seg fremover. Det aller viktigste det er at vi legger til rette sånn at mange har mulighet til å publisere på mange plattformer, for da når vi folk, og da får vi et mangfold, og det er jo det handler om. Ja. Det er jo litt artig for meg som radiomann å være i Båtsfjord, for her er jo engasjement for å få det her til. Vi har jo lang kultur. Jeg var med og startet Båra Radio i 1984 eller noe sånt. Det var kjempeartig å være med og etablere nærradio. Det var jo en skikkelig bølge den gangen. Altså. Nærradioen kom, endret radioen i Norge på lang, lang tid. Vi hadde nærradio i Libanon der var der. Oh, ja. Ja, Radio Skorpion het den vi hadde i kompaniet. Ja, ja, ja. Radio Nordbatt oppe i Nordbatt. Radio er et veldig flott medium for at det lager god stemning, det beskriver god stemning. Du, med ørene så opplever du på en helt annen måte enn på en skjerm. Ja. Her er det et viktig budskap, du kombinerer det med musikk. Jeg liker radio veldig godt, og jeg tror vi kommer til å høre radio masse i årene fremover, men kanskje kommer det i form av en snap eller en app eller et eller annet, aner jeg ikke. Men hvordan lyden blir flyttet, det er jeg ikke så veldig opptatt av. Jeg er opptatt av at det skal flyttes, du skal nå tak i det på de fleste plassene her du er, og det skal være mulig å ha et stort utvalg, sånn at mange kan publisere det da vi gjør det best. Ja. Tusen hjertelig takk. Jeg håper du har hatt en trivelig stund i Lagos. Det har jeg. Takk for invitasjonen. Vær så god, og så ses vi over en ølkasje i kveld. Ja, det er så flaks.